Ja, tusen takk, dirigenter, og tusen takk, kjære landsmøte. Og det aller viktigste å si, det er i grunnen bare å gjenta det Tom sa nå. Det har vært en fantastisk flott debatt. Så tusen, tusen takk for den, og tusen takk for mange gode tilbakemeldinger på programutkastet som er lagt frem. Denne debatten har avdekket en enorm bredde i partiorganisasjonen sitt engasjement. Og det er utrolig mange enkeltsaker som er omtalt fra denne talerstolen nå i ettermiddag. Så tenker jeg at alle de enkeltsakene og alle de forslagene som dere med glød har argumentert for, de er byggesteiner i en større helhet, nemlig engasjementet for et sterkt fellesskap der alle skal ha like muligheter og et samfunn der det skal være små forskjeller. Jeg har merket meg det sterke engasjementet for arbeidsplasser i hele landet. Det er som er sagt om den landbaserte industrien, det er som er sagt om nordområdesatsingen, det er som er sagt om landbruket og reiselivet, og mange andre ting. Jeg har merket meg det veldig sterke engasjementet for skolen vår, og for kunnskapssamfunnet vår. Det er som er sagt om barnehager, om fellesskolen, om elevene, om lærerne, og alle de andre tusenvis av ansatte som ikke er lærere, men som tilhører andre profesjoner, og som også gjør en fantastisk innsats i skolen hver dag. Jeg har merket meg det som er sagt om yrkesfag, fagarbeidere, studiefinansiering, og selvfølgelig også alt det som er sagt om mobbing. Og på helse og omsorg så er det også argumentert godt for mange saker, fra tenner til psykisk helse. Og det samme gjelder selvfølgelig infrastruktur, bolig og tiltak, både for å skape et bedre liv for dem som bor i storbyområdene, og også for dem som bor i Distrikts-Norge. Så har jo også denne debatten vist frem at i en del enkeltsaker så er det ulikt syn i salen på hvordan vi skal konkludere. Og der skal jeg bare nøye meg med å si i kveld at alle vi som sitter i redaksjonskomiteen, vi har suttet og lyttet til argumentasjonen for og imot den ene eller andre saken med ørene på stilk. Og jeg skal absolutt ikke begynne i kveld å gjøre rede for status i redaksjonskomiteen eller prøve å forhåndskonkludere på alt det vi skal gjøre på søndag, men bare si at i redaksjonskomiteen har vi veldig gode diskusjoner og en veldig god prosess på hvordan vi skal håndtere alt det dere har sagt her og alle de forslagene dere har fremmet. Så det viktigste for meg å si, sånn på tampen av en lang dag, det er at den egentlige oppsummeringen skal ikke jeg gjøre nå. Den egentlige oppsummeringen skjer på søndag når jeg skal legge frem redaksjonskomiteen sin innstilling, og dere skal ta stilling til det. Men jeg vil likevel si at en viktig slutning å dra her i kveld, det er at denne debatten har vist et parti som har meget store ambisjoner for det vi skal gjøre med Norge de fire neste årene. Og hver en av dere som har vært her på talerstolen har ført en meget god argumentasjon, først og fremst for at vi må og skal vinne høstens valg. Så igjen, takk for debatten, og ha en riktig god kveld videre.